En av de tingene som jeg kanskje synes du aller flinkest til, jo å følge den reisen fra mindreverdighetskompleks til stormannsgalskap. Vi ser jo nå i utenrikspolitikken den dag i dag, hvordan nåværende utenriksminister Barth Eide vil veldig gjerne bokse i en større vektklasse enn sin egen. For alt i livet, og med våre penger. Sånt. Det jo hjerteskjærende, egentlig. Dette jo det nasjonale, hva skal vi si, kjennetegnet da. Vi små, men vi vil være store. Vi vil være så store at vi til og med kan innbilde oss at vi var koloniherrer, vet du. At vi var en del av den imperialistiske verden. Ja. Vi var jo egentlig en koloni selv i flere hundre år. Ja. Så vil vi gjerne bokse i den vektklassen av internasjonal skyld også for en tid som vi ikke var en del av overhovedet. Velkommen til Torjus time, og i dag har jeg med meg den siste karikaturtegner. Jeg så utrolig glad over å ha deg her, Rårehagen. Jeg har jo fulgt deg i så mange år. Konteksten som vi møtes det at i år 1900 så var det rundt 2000 avistegnere i USA. Nå det nesten ingen igjen. I sommer 2023 så mistet tre Pulitzer-vinnere jobben, urelatert til hverandre. De fikk sparken. Avisene har ikke tegninger lenger. Men i Norge så har vi Rårehagen. Den dag vi møtes i dag så har du hatt en fantastisk tegning som har blitt delt masse i sosiale medier. Kan du beskrive hva den tegningen er? Nei, det var jo et vedtak som ble fattet i går da, eller i går kveld, om gruvedrift på havbunnen. Og da må jeg tenke, hvordan skal jeg fremstille det? Må kommentere det, så det jo et veldig viktig spørsmål. Ja. At vi klarer å fatte riktige vedtak, og at fellesskapet får hånd om ressursene på havbunnen, sånn som vi gjorde med oljen. Ja. Men jeg måtte jo finne en idé, og da tenker jeg, hvordan er det nede i dypet der? Og så en dykkerklokke, og da ble det jo slik at Erna måtte jo være klokke, og så kunne Jonas sitte inne og se ut gjennom glugga. Så, det må bli sånn. Ja, den er jo, jeg synes at det var en strålende tegning, for det jo, jeg tror at det vedtaket gjør også meg veldig glad. Jeg tror at dette er noen ting som kommer til å være sånn, kan bli en sånn merkedag, at de tenker tilbake at Stortinget viste litt vissyn, gruvedrift på havbunnen. Dette er big deal, altså. Og så synes jeg også at du fikk fram de to toneangivende politikerne i skjønnharmoni og disharmoni. Fantastisk. Takk. Men det er jo ikke der historien starter. Historien starter jo i 1954 i Ørsta. Kan jeg kalle deg Ørstas store sønn? Ja, det er noe Ivar Aasen. Ja, nettopp. Det er som Vinje, og som en Olav som Vinje oppe i Vest-Telemark. Nei, det er Ivar Aasen, vet du. Så jeg, men du vet at jeg ble introdusert som Audnedals store sønn, og da var det en av bøndene som sa, nei, det er en Bjøro Haaland. Ja, selvfølgelig, det er Bjøro er stor, vet du. Helt enig. Ja, ja, ja. Nei, og du har jo andre der. Du har jo Vassendgutene og Sidebrok og Gunnhild Øyehaug, det er mange berømte fra Ørsta, og dikterpresten Anders Hovden kommer fra Ørsta. Kommer ikke Sylvi Listhaug også fra Ørsta? Nei, Ørskog. Hun kommer fra Ørskog, ja. Ja, men det er jo sammenlignbart, egentlig. Ja. Så kunne jo teoretisk og praktisk være fra Ørsta, egentlig, også i væremåten. Jeg må nesten spørre, hva gjorde faren din? Fordi det må være et familiebakteppe over denne tegneglade gutten. Min far var leder i lokalnæringslivet uten å være aksjonær. Han var ansatt som bedriftsleder. Og hadde sett hele verden og var interessert i at jeg skulle gå inn i næringslivet. Det var det store. Ja. Det måtte være noe nyttig. Det sitter jo veldig djupt på Sunnmøre. Du må gjøre noe nyttig. Ja, ja. Og da skulle jeg ikke bli advokat eller økonom. Jeg måtte bli ingeniør. Det manufacturing, ikke sant? Det var det som var det store. Jeg liker faren din allerede. Jo, jo. Og så var det gamle Venstre. Ja, gamle Venstre. Det gamle Venstre liker vi. Ja, hele familiebakgrunnen var gamle Venstre. Men jeg har ikke helt lyst på ingeniør, men jeg likte jo å tegne da. Og det ble jo veldig fraråd. Jeg kunne ikke anbefale sønnen å bli kunstner. Alle kunstnerne mine foreldre kjente var jo enten alkoholikere eller blakk. Ja, det er de fleste kunstnerne jeg kjenner i dag også. Så, så det var jo det ville være et dårlig råd. Og det kan jeg godt forstå. Ja. Men skal du komme noen vei, så må du jo trosse foreldrene dine. Ja.
Og så ble det jo tegning da, og jeg utdannet meg jo som grafisk designer, og begynte med det, og så ble jeg da sugt inn i Sunnmørsposten først. Og fikk ikke fast jobb der, for de hadde liksom ikke råd til det. Det var der jeg hadde lyst til å bo. Så fikk jeg jobb i Stavanger Aftenblad. Og til den siviliserte delen av Vestlandet, altså? Ja, det var mer som, det hadde mer penger der, vet du. Yeah. Og det var jo en avis som hadde en gammel tegner, som var legendarisk, som heter Henry Imsland, da, som var født i år 1900. Mm. Og jeg ble jo da ansatt med hans velsignelse. Jeg måtte tegne portrett først av en masse folk i kantina, som alle så på. Og så måtte jeg tegne portrett av Imsland selv. Aha. Og så fikk jeg prøvetid, og det første han sa til meg var at da han var på min alder, så fikk han 10 kroner for aldri mer å komme igjen. Så var jeg ganske hard opp. Men jeg kom da inn i Stavanger Aftenblad i det som vi kan kalle Lykkeland-epoken, som vi ser på TV nå. Ja, ja. Hvor det var et helt nytt Norge som vokste fram, så du ikke fant noen annen plass i dette landet. Mm. I Oslo var jo helt homogent den gangen. Det var jo bare karbonade med løk. Ja, ja. Og Jegerhallen og Ridderhallen, det var jo ikke noe annet, og skøyteløp og bislett. Men borti Stavanger så kokte det av franske, italienske, skotske, brittiske amerikanere, ikke sant, som kom inn der. Oljeeventyret var det. Oljeeventyret. Ja. Og vi hadde jo da en fransk nabo i en sånn terrasseblokk som ble kastet ut av kona. Han sto nede, og hun kastet ut dressen og slipsa og sko og barbersaker. Vi hadde aldri sett noe så flott, vet du. Så det var jo en helt ny verden. Og i kantina i Elf så var det så skar kokkene opp oksefilet med kniv ved bordet, ikke sant, i lunsjen og sånn. Så det var en helt ny verden som kom. Og dette var jo leder av Anne Rettedal, og som da hadde funnet sammen med Arve Jonsen, Arbeiderpartimann som ble statholddirektør. Og alt skjedde. Det var en fantastisk tid. Hvordan var Stavanger Aftenblad på den tiden? For Stavanger Aftenblad er jo kjent som en litt rød avis. Var den rød da? Nei, det var en gammel venstreavis, akkurat som Sunnmørsposten, og var utrolig selvbevisst og rik. Mm. Og jeg fikk jo klar beskjed om at Dagblad kan du bare glemme, det er som en gardsbikkje full av tomt gjøy. Det var en gammel konflikt i Venstre. Ja, ja. Dagblad Venstre, vet du, det var jo ikke til å stole på. Det var det radikale Venstre. Det var det radikale Venstre. Ja, ja. Däremot så kunde vi stole på Fäderlandsvännen. Mm. Så att det var igen Seland, det kunde vi stole på. Kanske BT, men aldrig Dagbladet. Så det var väldigt självbevisst och rik avis. Som då hade massa pengar, hade egen husmorvikar för exempel ansatt. Hade eget budget för barnevagn, för briller, för nu vid en av ungarna dina skulle bli sjuk och måste på Rikshospitalet så fick du stötte till att resa och bo där på hotell. Så det var fantastisk avis. Men det er en ting som folk tror om dere avistegnere, at dere får beskjed om hva dere skal tegne, men det har du noen gang fått beskjed om hva du skal tegne? Nei, aldri. Ja, folk har jo prøvd. Ja, det blir jo alltid, det blir jo alltid en egen greie. Ja. Så, og det var jo den tradisjonen jeg kom inn i Aftenbladet også, at lag hva du vil. Du er fri. De vil ha en fri tegner, altså en fri kommentator. Og så er det fantastiske år der, og ble kjent med Anne Rettedal, vet du, og Arve Jonsen og disse folka som Faruk Al-Kassim, araberen som kom inn fra London og hjalp oss med å drifte olje og sånt. Det var en eventyrlig tid. Ja, det er noen ting som jeg tror at folk som er yngre enn 40 ikke har noen begrep om hvordan Norge var, det Norge du vokste opp i. Kan du ta og snakke litt mer om det? For du sa at Oslo var karbonade med løk, men dette var et veldig homogent samfunn, var det ikke det? Jo, totalt. Det var jo, her var det jo en helt kvitt by. Det var det jo også på Sunnmøre. De utlendingene vi hadde var jo sjøfolk, det lå skip på havna i Ålesund med navn som Buena Vista og sånn, ikke sant? Mm. Og med klippfisk da, som skulle til Brasil og Portugal og Spania. Så det var jo liksom en link til verden som var veldig sterk der, som hadde med fiskeeksport å gjøre. Men det var jo homogent, religiøst, politisk, og Gerhardsen som styrte, ikke sant? Det var jo, alt handlet om verdiskaping og rettferdig fordeling, ikke sant? Og alle ble konfirmert. Mm. Det var ikke noe tvil om hva som var mannfolk og kvinnfolk. Sånne ting var jo ikke oppfunnet. Impulsen utenfra var jo filmindustrien, det var Donald Duck.
Det var John Wayne, og det var musikalsk, så var det jo Tom Jones da, ikke sant, og Johnny Cash og Beatles og sånne ting som vi fikk inn. Så, men fysisk så var jo dette helt homogent. Og det landet og det publikum som jeg tegnet for, var innforstått og homogent. Slik at hvis jeg lager en tegning for Sunnmørsposten eller VG senere, så kunne jeg vite hvordan det var i stuene der dette ble lest, ja. I motsetning til i dag. Hvor det kan bli da projisert over hele verden som en fiende av et eller annet. Så du kan si at det, hele konteksten og virkeligheten er snudd opp ned. Det kanskje så stolteste tradisjonen er kanskje Punch Magazine, som kom ut fra 1841 til 1992. Og de fleste er familiære med Punch Magazine på grunn av at på tross, også etter at fotografiet er oppfunnet, så er det disse tegningene av politiske begivenheter og maktskifter som har blitt stående. Og du har liksom vært kronikøren over en kanskje den mest omskiftelige tiden kongeriket noensinne har opplevd. Din levetid, vil jeg tro, det har aldri vært endringer i en sånn skala i løpet av et liv som det du har opplevd, og du har vært kronikøren, og du har jo tegnet det i boka Den norske fortelling, som jo er, jeg husker riktig at den er kronologisk, er den ikke det? Jo, langt på vei, ja. Ikke bare så vet du hvordan hjemmene som dette vil bli lest i, men du tegner jo også hjemmene. Og det synes jeg også er så rørende, fordi hvordan du tegner en norsk stue på 1970-tallet, det er stua jeg vokste opp i. Det var stua til alle, ikke sant? Det var jo sånn det så ut, vet du. Det var jo møbler fra Ekornes, og, ikke sant? Og det var jo TV Tannbergen sto i hjørnet der, og gjerne litt sånn broderi på veggen, og det var jo slik det var, grammofon og noe greier, og det var jo enkelt. Ja, altså vitrineskapet med Hadelands porselene som bare ble brukt til fint, og kun til jul og store anledninger. Ja, ja. I boka så trekker du opp noen sånne dikotomier, som jeg synes er så nyttig, for du snakker om liksom veien fra sjømann til sydenturist. For du sa det at da Bonavista lå på havna, så var det var et vindu til verden. Og du kunne også ta hyre og dra til Sao Paulo med Bonavista hvis du ville bli sjømann, og mange gjorde jo det. Men så ble vi en nasjon av sydenturister. Og så ble vi, og du sier som du også påpekte, fra monokultur til flerkultur, og veldig omskiftelig. En av de tingene som jeg kanskje synes du er aller flinkest til, er jo å følge den reisen fra mindreverdighetskompleks til stormannsgalskap. Sier jeg feil hvis jeg sier at det er en av de kontinuerlige trendene i ditt virke fra de tidligste tider og fram, så er det den spenningen mellom mindreverdighetskompleks og stormannsgalskap som går igjen. Ja, det er jo helt typisk. Men jeg tror den første som sa det kan være Halvdan Heggtun. At første gang jeg hørte det sagt. Men jeg har jo brukt det. Mm. Og det har blitt mer og mer riktig. Og vi ser jo nå i utenrikspolitikken den dag i dag hvordan nåværende utenriksminister Barth Eide vil veldig gjerne bokse i en større vektklasse enn sin egen. For alt i livet, og med våre penger, ikke sant? Det er jo hjerteskjærende, egentlig. Men dette er jo det nasjonale, hva skal vi si, kjennetegnet da. Vi er små, men vi vil være store. Vi vil være så store at vi til og med kan innbilde oss at vi var koloniherrer, vet du. At vi var en del av den imperialistiske verden. Yeah. Vi var jo egentlig en koloni selv i flere hundre år. Yeah. Så vil vi gjerne bokse i den vektklassen av internasjonal skyld også for en tid som vi ikke var en del av overhovedet. Vi har en tegning som vi kanskje kan ta oss og få opp her. Ine Marie Eriksen. Vi vil så gjerne bokse i en høyere vektklasse i FNs sikkerhetsråd. Og det er noe som undrer meg. For meg så fremstår det som litt patetisk. Det er ikke noe beundringsverdig, det er helt tatt også litt dumt. Du ønsker ikke å bokse over en høyere vektklasse. Det er veldig farlig. Du har ikke lyst til å møte en bokser som er 15 kilo tyngre enn deg. Han slår også 15 kilo tyngre hvis du blir truffet. Jeg tok og snakket med noen i regjeringsapparatet, som det så fint heter, som sa liksom, åh, skal du snakke med Roar Hagen? Spør han, synes du at du er politisk, balansert? Ja, det er ikke så godt. Jeg har jo aldri tilhørt et politisk parti selv.
Bortsett fra gamle Venstre som ikke finnes lenger. Ja, det var jo foreldrene mine. Ja, ja. Og besteforeldrene mine. Og jeg har også masse familie fra det gamle lektorpartiet, det Venstre som er en saga blott. Ja, det kunne samle bonden, læreren, industriherren og skipsrederen i ett og samme parti. Det var helt fantastisk. Mm. Og alle lærere for eksempel på Sunnmøre var jo Venstre, og alle som drev med næringsliv også, altså gründere og sånn, det var jo Venstre. Høyre var jo embedsmannspartiet, det var noe annet, vet du. Men Venstre var liksom liberalismen, det var de som gjorde det mulig for folk ute der å drive forretning, yeah, in the first place, ikke sant? Så det sto jo veldig sterkt, og nå må jo sies at Høyre har jo tatt en del av dette opp i seg, det nye Høyre, altså at Erling Nordvik og så videre kom inn, så ble det et langt bredere folkeparti da, i pakt med at Venstre forsvant. Men det er nok ingen sosialist som sådan, hvis du spør, selv om jeg har mye sans for det, spesielt det gamle Arbeiderpartiet, har jo gjort utrolig mye bra for Norge, og mange av disse folk har sett det jo veldig høyt, og vi snakket med stor respekt om Trygve Bratteli hjemme hos oss. Ja. Det var jo det at han hadde lagt i konsentrasjonsleir og gravd nærmest fram fra likhaugen der og reise, og det var jo en prestasjon i seg selv, men vi oppfattet han som redelig. Mm. Det fikk vi høre, det var en del av grunnfortellingen. Vi var ikke så sikre på Gerhardsen. Det som er så morsomt med den posisjonen du har, som jeg aldri har opplevd noen kommentator, fordi ditt virke er så langt, at du har jo blitt en slags norgeskronikør. Og derfor så tror jeg at det også rammer statsminister Jonas Gahr Støre hardere. Jeg har blitt fortalt at han tar det inn på seg, det at du tegner han med flosshalt, og at han skriver dialog, med dialog på fransk. Og så sa jeg at, ja, men de gjør jo vondt fordi at det er sant. det kan jo være, altså, la meg bare få være klar at jeg hater ingen av de norske politikerne, personlig, absolutt ikke. Jeg tror alle sammen forsøker å yte til fellesskapet, til politikken og til gode beslutninger og så videre. Men vi har jo helt forskjellige roller da. Og nå er det jo Jonas som sitter ved makten. Og det er klart, hans rolle i karikaturstriden var jo litt definerende for mitt forhold til han. Fortell om karikaturstriden. Nei, det var jo slik at det var kjent for mange. Det var jo da en dansk barnebok. I 2006, ikke sant? Ja, det var jo da det brøt ut. Men det var en dansk barnebokfatter som ville lage barnebok om verdensreligionen. Mm. Så han fikk illustratører til å billedlegge denne, men det var ikke mulig å få noen til å tegne Muhammed. Mm. Så da tok jo Jyllandsposten da, og Flemming Rose, og utlyste en konkurranse da, om hvem som kunne tegne Muhammed. En av de virkelig store nordiske redaktørene, Flemming Rose, han vil gå inn på topp 10-lista, de aller største, tror jeg. Ja, i alle fall så skjedde dette, og det sto på trykk i Jyllandsposten, og det kom inn 12 tegninger, tror jeg det var. Og mange av disse tegningene var jo kritiske mot spørsmålet. Mm. Og et par var jo kritiske mot profeten, og Kurt Westergaards tegning var jo fremstilling av profeten som så den med bombe i turbanen. Ja, så gikk jo dette stilt for seg en tid, og så ble det slått alarm i det islamistiske miljøet i Danmark. Og så ble det da en verdensbrann av dette her. Med masse døde folk og krise og ambassader i brann og så videre og så videre. Da var det jo slik da at Vebjørn Selbekk, som var redaktør i magasinet som dette, hadde publisert dette og fikk skylda for å være den norske redaktøren som hadde vist Muhammed karikaturen. Han trykket en faksimile av Jyllandsposten, ikke sant? Ja, det som enhver avis ville gjort hvis det var snakk om bilder, ville jo brukt bilder, ikke sant? Det er jo logisk. Det var jo ikke egen initiert stoff av Vebjørn Selbekk i det hele tatt. Det var en faksimile, som du nevner. Så ble jo han trua på livet og måtte gå i dekning og så videre, og fikk ikke støtte av Jonas. Og da tenkte jeg, vil han støtte meg hvis det var meg? Vil min utenriksminister støtte prinsippene, eller hva? Det ble vanskelig. Ja. Og
hadde tjent både han og saken så veldig godt, og man hadde beklagt overfor Selbekk, synes jeg. Ja. I hvert fall i dag. Mm. Men det har ikke skjedd så langt jeg har sett. Så det ligger som en liten verkebyll. Ikke personlig, men faglig da. Men det sier vel kanskje også noen ting med hvorfor han også tar seg nær av en avistegners fremstilling av han, at han ikke er så raus at han kunne erkjenne. For det jeg tror at du skal lete ganske langt for å finne noen som synes at han håndterte det på en bra måte. Hvorfor ikke bare si... For vi tar feil av og til. Av og til tar vi feil. Ja, han hadde stått seg godt på og beklagt i dag, altså. Det vil han påstå. Men jeg sitter ikke og tenker på det når jeg fremstiller Jonas på daglig basis. Det er jo fordi han har makta, og han gir mange anledninger til å fremstille seg selv i karikatur. Du har tatt med en tegning som vi kan få opp her. Vårt prosjekt kan sammenfattes slik: Eid, Pride og Havvind. Jo, der har du lagt en samletegning der du har flere av Jonasene som du har tegnet, som får møte hverandre. Veldig fint. Ja, så han lanserte jo veldig tidlig sitt prosjekt som Det nye vi. Mm. Og det synes jeg er veldig vakkert. Altså, Det nye vi, det er umulig å være uenig i det, eller synes at det er ille i seg selv. Men det er også en slags tom fras da. Og i virkeligheten så skal han jo da serve helt forskjellige motstridende krefter. Og det kan jo være vanskelig, fordi det er jo faktorer som ikke har noe innbyrde sammenheng. Og da er det jo... Da er det jo fristende da å fremstille dette i karikatur, sånn som jeg har gjort der, og da får han jo gremme seg over å bli fremstilt i forskjellige karakterer. Både som kristen prest, som syngende imam, som gay, som forretningsmann og som arbeider og alt dette her, ikke sant? Så han møter seg selv i døra på en måte i dette prosjektet sitt, og så skal han prøve å samhandle med seg selv i de forskjellige gode intensjonene. Så det er jo det som ligger bak tegningen, men det er jo veldig artig å kunne formulere i en sånn tegning da. Jeg smilte nå litt selv når jeg lager den. Ja, og så tror jeg at du setter jo fingeren på noen ting som ville vært umulig å si i en spalte eller i en bok. Nettopp det at det er faktisk en ganske stor forskjell mellom Erna og Jonas i hvordan de fremstår. For etter at Erna tapte valget i 2001, så var det en del folk i Høyre som sa at de måtte gjøre en sånn Madame Butterfly-greie, om at hun måtte bli en annen. Hun måtte få nye kjoler og nye klær og slanke seg og snakke på en annen måte og sånne ting. Og så kommer Sigbjørn Aanes og sier nei. Erna må få lov til å være Erna. Det kommer ikke til å funke på noen annen måte. Og så ble jo nordmenn vant til Erna i all sin prakt og all sin fylde. Mens med Jonas så ser det ut som at han hele tiden forsøker å være noen andre enn den han er. Det virker som at han driver og kler seg ut litt grann, i håp om at vi skal like han bedre. Og det er jo det som er så fantastisk med den karikaturen, for det kunne ikke vært sagt på noen annen måte. For jeg hører det selv, når jeg sier det, så lyder det slemt. Men karikaturen er ikke så slem. den er jo litt slem på en måte, da, men det er jo karikaturens vesen. Og når en velger dette yrket, så er det jo også et kall og jeg må jo av og til tenke, er det dette du vil holde på med? Plage folk på den måten. Og så, tanken kan jo streife. Men så er det jo slik at konklusjonen vil alltid være at det er viktig at vi driver litt gjøn med makten, samme hvem som sitter. Var du fristet til å tegne profeten? For jeg vet at du har et stort hjerte for andre avistegnere, helt uavhengig om de er rød, blå, grønne eller gule. Men det er bare virker som at det er en faglig respekt. Var du fristet til å slutte deg til tegnerne? For det var det som også var litt vondt, var jo det at først så skjer dette, og alle er villige til å si, men få er villige til å legge hodet selv på blokka. Og så skjer Charlie Hebdo. Nei, altså for meg var ikke det så vanskelig, fordi da jeg begynte, så var jo kristendomssatire, det var jo noe av det du kunne bli populær på. Mm-hmm. Det var jo en måte å være dristig på. Mm. Det var to hovedfelt i det homogene Norge der du kunne virkelig vise mot. Det ene var
blasfemi. Det andre var sex. Hvis du klarte å framstille det på et eller annet vis, så du blir en helt i mange kretser. Det ble aldri min greie, fordi, og det er kanskje den haugianske arven fra Sunnmøre, at du kødda ikke med vår Herre, liksom. Sant? Det satt i hvert fall litt... Jeg visste at jeg likte deg, skjønner du. Det er bra, det er ikke min greie. Nei. Og jeg skal i hvert fall ikke gjøre det for å please noen som heier gjeng. Tvert imot. Og, så det ble aldri gjort fra min side. Prester, ja, men aldri det som du kan kalle... Mange vil oppfatte som blasfemi, da. Og da snakker vi om kristne hele tiden. For det fantes jo ikke muslimer her. Nei. Når det gjaldt jødedommen, så bestemte jeg meg veldig tidlig at jeg skulle ikke bruke jødekarikaturen, som er så belastet fra Der Stürmer, og også fra norsk presse i mellomkrigstida og tysk presse, og demoniseringen av jødene. Og ikke minst sovjetisk presse, som hadde jo noe av de verste antisemittiske karikaturene. Sovjetisk presse, og pressen og kollegaene mine i Midtøsten den dag i dag. Iran arrangerer jo egne festivaler for antisemittisk tegning fra hele verden. Med masse festivitas og greier. Så det ble klart for meg. Det vil jeg ikke bruke dette talentet til. Ja, for hvis vi kan få opp en tegning, så har du en karikatur fra, som jo kunne gått den veien. Der har vi muren som står mellom, det ser ut som klagemuren, og på den andre siden er Edens hage. Var du forsiktig da du tegnet den? Nei, forsiktig. Det som er hele poenget med den er jo at begge folka, både araber og jøder, er jo utestengt fra Edens hage, om du vil, da, som metafor. De er på andre siden av muren. Og det er jo muren mellom der. Jeg har jo reist så masse der nede. Jeg har jo sett området før murene kom opp. Ja. Første gang jeg var der, så var det jo kunne reise fritt inn og ut av Vestbredden. Det var ingen problem. Alle hadde jobben sin i Israel og så videre. Så disse murene har jo kommet opp etter hvert, og det er jo ganske hjerteskjærende. Og vandre mellom disse zonene, og det ene folk er innestengt, og det andre, så det er jo fælt. Ja, men jeg vil ikke allikevel bruke jødekarikatur, fordi det blir lest i en kontekst av antisemitisme som skriver seg langt tilbake i Europa. Hvis jeg lager det, så vil det bli lest som, aha, her er enda en som er enig med oss som jødene, ikke sant? Og det, sånn er det ikke, så derfor så kan jeg ikke bruke det, vil ikke bruke det. Når det gjelder da muslimenes profet, så tenkte jeg meg selv at jeg må jo vurdere det på samme måte som kristen satire. Så det var ikke for meg. Altså. Jeg har kritisert deg for mye, men ikke akkurat godt lest på profeten. Nei, men jeg tror at det er en sånn pil og en lengten i riktig retning, for jeg tror at sekulære mennesker, den glede og fryd de får av å latterliggjøre menneskers religiøse følelser, er ikke proporsjonalt i forhold til hvor krenket religiøse blir av det. Og det er derfor vi har religionsfrihet, blant annet. På grunn av at vi har forstått at det må være et eget rom. Og så er det jo også sånn at den gode karikaturtegneren klarer å gjøre poenget sitt uten å tråkke over antisemittiske karikaturer eller å eksplisitt gå etter en religions kjernefølelse. Din gode kollega Steve Bell, som jeg vil ha oppfattet som at han har seilt en del skarper opp mot vinden når det gjelder akkurat det med antisemitisme. 40 år hadde han jobbet i The Guardian og fikk nå sparken i forbindelse med Gaza-krigen. Han hadde tegnet Netanyahu med en skalpendel i hånden som skulle forsøke å skjære ut Gaza av sin egen mage. Jeg synes at det var en skarp og god og typisk Stephen Bell-karikatur. Han ble anklaget for antisemitisme og ble sparket på dagen etter 40 år. Hva tenker du om det? Altså, Steve Bell er jo en gammel venn, og litt ulikt politisk syn har vi nå alltid hatt, men den tegningen han gjorde der, hvor Netanyahu skjærer i eget kjøtt, the flesh, som det ble sagt i England, den er jo helt innenfor. Jeg vil ikke lage den kanskje sånn selv, men det var helt innenfor. Og når The Guardian sparker Steve Bell på grunn av dette her, så forteller de også om et veldig nervøst ytringsklima. Hvor selv The Guardian, altså fyrtårnet i England,
har blitt så usikre og redde at de sparket tegneren sin for å opprettholde en eller annen form for troverdighet, eller hva det måtte være, hensynsfullhet. Og jeg har jo israelske kollegaer som er hardere enn det der, med seg selv, med sitt eget. Og de er jo nådeløse. Ja, absolutt. Men du har jo også ved flere anledninger vært ganske sterk i virkemidlene, så vi skal få opp den tegningen av Pippi Langstrømpe og terrorbombingen. Da jeg så den, så tenkte jeg, oi, nå seiler Roar tettere opp imot vinden her, for det er et sterkt bilde du lager der. Hva var konteksten for det? Nei, det er jo den sørgelige utviklingen i Sverige som har skjedd i løpet av de siste 20 årene, kanskje, gradvis. Sverige som vi elsker da, sant, med Pippi Langstrømpe og med Karlsson på taket og Allan Edwall og alt dette her. Vi på Saltkråkan og Tjorven. Og det var jo Sverige med orden og reda. Eller redo. Og som har kommet i denne ulyksalige situasjonen at det får bli drept. Ungdommer blir drept hver natt. Skutt på parkeringsplasser. Og den svenske staten er i ferd med å miste styringen på sitt eget land. Altså folkhemmet. Så det er jo en måte å vise det Sverige som vi elsker, som vi må ta vare på oppi alt dette her, mot dette mørke som nå, med kriminaliteten som brer seg og så videre. Så det er jo det var i hvert fall min intensjon med den, å løfte fram det Sverige sånn som vi vil ha det, og som har betydd så mye for oss alle sammen. Og det er jo en del av vår formative oppvekst og alt, ikke sant? Det er jo de svenske fortellingene. Så det var hensikten. Det blir sikkert prosessert inn i andre forståelser, det vil jeg tro. Men det var påpekningen. Og ofte så vil jo en tegning fastslå eller peke på en ting i samfunnet som skal gjøre forståelig. Det er dette som står på spill. Det er dette som skjer nå. Sånn er det å forstå. Det er jo en slik tegning. Men det er ikke behagelig å lage det, det er sørgmodig å lage det på den måten. Hvor lang tid bruker du når du tegner en sånn tegning vanligvis? Nå lager jeg det meste på iPad, og det går raskere. Det er jo mer sånn kostnytte, ikke sant? Det blir liksom, du får aldri, det er ikke som den gamle pennen, hvor du dypper i glass og skraper på papiret, men jeg har ikke klart denne produksjonen med den gamle metoden. Dette går raskere for meg, men å lage den tar et par timer, men å tenke det ut, det tar jo liksom hele livet da. Da må du ha alle faktorene inni det, så bare henter det fram en sånn base av erfaring og generelle kunnskaper. Når tegnet du din aller første karikatur? Nei, det var noe som barn da. Jeg kan huske, nå kan jeg ikke sammenligne med andre barn, men med hele min barndom så hadde jeg et veldig kraftig inntrykk av de voksne verdene, altså voksne livet, folk rundt meg, altså kunne veldig tidlig oppfatte når de voksne var sårbare, for eksempel, eller et eller annet som ikke stemte, og så videre, sånne ting. Så kanskje sånn sensitivitet da, som ligger der. Men det var jo også et veldig humoristisk og artig sted å vokse opp med Alsas folk, industri, bønde, litt intellektuelle med lærerskole og sånne ting. Så det var jo sånne bygde intellektuelle også, Ivar Aasen, masse turisme fra alle land, ikke sant? Norske amerikanere som kom, hadde stor slekt i Amerika, de kom jo opp og besøkte oss da. Vi bodde i Kalifornien og kom med lysegrønn dress og lysegrønne sko og røkte kamelsigaretter. Så det var jo også veldig flott. Men og det er jo en veldig sånn muntlig tradisjon der oppe som er direkte. Ja, veldig direkte. Veldig direkte. Og det er sånn at, og det er en veldig flat struktur. Det er ingen respekt for autoritet, vet du, i det hele tatt. Ikke spesielt. Og det er jo med meg, ute i der, når du kommer. Hvis du har vokst opp med det, så klarer du aldri å legge det fra deg. Du klarer aldri å bøye nakken når du har vokst opp i en kultur der den respekt du har for en person er den respekt de gjør seg fortjent til. Det har ingenting med titler eller utdanning eller striper på skulderen å gjøre, ikke sant? Ingenting.
Ja, det er jo så veldig vestnorsk. Men nå som du tegner på pad, før tiden var det jo også sånn at politikere hadde av karikaturtegninger fra avisene hengende innrammet på kontoret sitt. Får du ofte forespørsler om det? Om, fra folk som har blitt avbildet av deg, om at de gjerne vil ha karikaturen? Mange. Ja. Det er det. Og folk, politikere har også kommet med ja, hvis du får tre flasker konjak, vil du lage da en karikatur av meg inn i, sant? De vil gjerne bli karikert også. Ja. Og ja, da sier du seks flasker. kan ikke det selvfølgelig, men det er mange som vil ha det. Ja. Og så er det mange publikum som vil gjerne kjøpe det og ha det i sine samlinger eller på veggen eller hva som helst, for det betyr noe. Ja, selvfølgelig. Det er et historisk dokument som på en eller annen måte er en flik av en tid, ikke sant? Hvordan er det med iPad da? Er det liksom, forsvinner de bare da, eller? Nei, da må jeg få framstilt det på print. Ja, du må det, ja. Ja, da må jeg framstilt, men du tegner jo som vanlig på en Pro eller iPad, en stor iPad da, med blyant og allting, og du kan bruke hvilket redskap du vil. Mm. Men den må jo framstilles fysisk på print. Hvis jeg kan få sammenligne iPad og pen, så må det være som piano og synthesizer. Du får pianolyd i en synthesizer, men det kan aldri bli helt det samme, ikke sant? Ja. Og det er jo litt sånn en vurdering. Skal jeg kunne stå i denne produksjonen som passer med livsformen min på iPaden, så kan jeg tenke, kan sende fra en ferge, vet du, eller en flyplass. Ja. Eller når som helst. Og det passer godt nå med nettnytt, hvor alt skjer fortløpende. Tidligere var en avis i døgnet, så kunne du legge mer i det, ikke sant, tidsmessig, for deadline var klokka 7. Har du en kolorist? For jeg var jo ikke klar over det, at av disse folkene som tegner Donald Duck og Marvels og sånne ting, at de har egne arbeidere som gjør fargeleggingen. Eller fargelegger du selv? Ja, jeg fargelegger alt selv. Jeg var jo og besøkte Plantu i Le Monde en gang, og han hadde egen sekretær, kvinnelig sekretær. Ja. Det er flott blondine som spratt rundt der og var til tjeneste, men nei, altså, jeg har fått hjelp. Jeg får hjelp i VG da, av folk som på teknisk, for eksempel, det som vi kaller for service desk. Ja. Det er jo liksom 19 år gamle og kan hjelpe oss med alt. Ja. Og så er det... Fortsett for å tenke. Ja, og så er det andre fagfolk da. Det kan være desken som oppdager en skrivefeil i håndskrevet teksten din. Altså, det er jo folk rundt meg som støtter opp. Det er det, men jeg lager i prinsipp alle fargene selv. Det gjør jeg. Bortsett fra i før en analog i tida, så kunne jeg få hjelp av en til å legge inn bakgrunnsfarge av og til. Altså en flat rosa, for eksempel. Det var for at jeg var så lat at jeg brukte ikke sånne power, hva heter det, sånne dataprogrammer. For jeg gjorde alt for hånd. Ja, så det å få en monokrom rosa, det ble helt annet sånn. Men min favoritttegning, og det sier jo egentlig bare alt om meg, hvor banal jeg er. Jeg liker jo best en tegning som jeg ikke forstår. Det er en tegning, hvis vi kan få den opp, det er jo Sagokongen. Dette er jo fritt etter Berenskjold eller noe sånt. Er du Tore Hund? Nei, jeg er Tore Sandvik. Hvem er Tore Sandvik? Nei, dette var en... Det var en sak i Trøndelag, yeah, hvor Trondheim, altså Nidaros og Stiklestad, der er jo en strid, yeah, om hvem som eier like da, der oppe. Mm-hmm. Det er jo, Trondheim vil jo mene kanskje at Stiklestad er litt far out. Yeah. Så det vil jo... Og Tore Sandvik var jo fylkesordfører, mener jeg, i Trøndelag på det tidspunktet. For Arbeiderpartiet. Du har virkelig forgyllet hans navn for alltid, for dette er en av dine aller beste tegninger, vil jeg si da. Jo. Så da er det jo Haraldsson, og han dør med spydet opp i buken der, ja, på steinen på Stiklestad. Og ikke Tore Hund, men Tore Sandvik da, som stikker. Så det var sammenhengen. Men den ble jo lagt, var jo litt avhengig av at kommentaren kom fra Yngve Kvistad, min gode kollega som er fra Inderøya, og som er veldig opptatt av Stiklestad. Oh, ja. Og han er jo klart på Stiklestad-siden, som inntrønderne er, ikke sant? Så dette var en kombinert greie fra han og meg.
Men ideen med Tore Sandvik, det var min. Også bildet, motiv og sånn, men temaet var jo vi sammen om. Og det var jo Yngve som også ga med og gjorde meg oppmerksom på den striden i Trøndelag om eierskapet til Olavs myten da, der oppe, eller Olavs tradisjonen. Det var veldig interessant å se hvordan Olav den Hellige, hvilke ulike inkarnasjoner. Han er en konge som blir skapt for hver nye generasjon. Husker du Primavera laget jo en ganske hånende film over Olav Digre. Han var feit og ubrukelig. Og så, i det ene øyeblikket så er han en signingskonge og en veldig tapper stridsmann som kommer med en stor hær. Og i det neste øyeblikket så er det egentlig bare noe sammenraska svenske kriminelle og noen fulle bønder. Men liksom hvordan det skaleres opp og ned i takt med hvordan vi ser på oss selv. Helt fascinerende. Morsomt at du tegner det, altså. Ja, altså, nå skal vi jo feire kristenretten neste år. Ja, Moster 1024. Jeg blir litt sånn redd når jeg hører sånn, så det skal det bli, nå skal vi ha sånn multikulturell LGBT-feiring, da. Ikke sant? Det var jo ikke multikulturelt i det hele tatt. Det var jo en ganske spesifikk innføring av kristenretten i Norge. Det var jo ikke noe med multikultur å gjøre i det hele. Det var jo egentlig ikke slag ved Stiklestad heller, men det har jo blitt et multikultursenter. Ja, og det er jo igjen, det er en sånn hendelse du kan prosessere hva som helst inn i det. Du kan se. Hvis du er ego nok, så kan du jo, det er jo sånne som, det er jo enkelte folk som reiser seg i et bryllup og holder en tale om seg selv. Ja. Det er enkelte mennesker som gjør det. Ja, det var som han sa en gammel kollega. Det var synd med din far, så du meg i begravelsen. Sånn er det jo. Det verste er jo kjendisbegravelser, for det handler jo alltid om taleren, ikke sant? Ja. Man skal sole seg da i glansen fra kista, og sånn er det jo bare. Ja. Det er jo en allmennmenneskelig greie, i hvert fall i litt høyere kretser. Men Haraldsson er en sånn type som, hvor du kan prosessere inn nesten hva som helst. Alt etter ditt eget stå, og hva du vil det skal være. Og det kommer sikkert Haraldsson som transperson, eller whatever, ikke sant? Eller du kan, det er så stort rom der, at det kan brukes litt fleksibelt. Men sannheten, vi kan jo beregne den sånn cirka, ikke sant? Hvis vi vil. Ja, hvis, du kan jo forsøke å være sånn ferdig til kildene, men sånn som for eksempel nå, så er det jo Marcus Aurelius, den romerske keiseren, har jo blitt beskrevet på et britisk museum som trans. Så han var stoiker. Så veldig usannsynlig at han var trans. Han var jo en mann som sa liksom at det ikke er passende å felle tårer selv om din sønn blir drept i slaget. Jeg tror ikke helt at han var så opptatt av at han følte seg som kvinne. Nei, ikke sant, men ok. Nei, men det er jo litt sånn som tida er, og den er jo full av projeksjon. Og det merker når jeg lager en tegning, som alltid tar høyde for at det du lager her nå, det kan omdannes til noe annet. Hvordan vil du at dette her skal bli forstått? Hvordan kan du regne med at det blir forstått? Og det er ganske skummelt å tenke på, egentlig. Det er, men det er jo tegn i tiden, ikke sant? Og det ser jeg jo også som spaltist, som blir jo en sånn en light-versjon, for vi spaltister vil vare aldri så lenge som dere karikaturtegnere. Men det nye nå, synes jeg, er at du har mennesker som aktivt misforstår. De leser med vrang vilje, for å kunne angripe og erklære seg krenket. De er alltid krenkede. Og det er litt sånn utmattende. Har du noen sånne gladgutter og gladjenter som forfølger deg og ønsker å misforstå? Ja. Og absolutt. Og det er jo slitsomt. Og vanskelig å forklare på. Hvis det blir for plagsomt, så blokkerer jeg bare vedkommende. Altså, fordi jeg orker ikke. Og det er masse sånne konspirasjonsteorier, og vet du ikke dette, og her har du, ikke sant? Ja, for vi har jo en her som jeg har sett i sosiale medier, du har blitt hengt ut for. Vi har da, er det Gullstad, helsedirektøren, som på bålet med maske? Ja, det var, det har jeg nesten glemt at jeg hadde gjort, men ja. Pandemien var jo sitt eget. Ja, nettopp, for der er det fortsatt, der er det en gruppe mennesker som føler, med rett eller urett, at de hadde rett hele tiden, at dette ikke var så farlig, og føler at det ble at de storsamfunnet utøvde vold mot dem,
Og denne karikaturen har liksom vært en av de tingene som de løfter fram som i bevismengden av konspirasjonen som har blitt utført mot dem. Og det litt altså som med Jonas, liksom, at jeg tenker, hadde... Og jeg synes i sannhet Camilla Stoltenberg har vært veldig ærlig på dette her. Men jeg tror at jeg, hvis bare myndighetene hadde sagt at, hør her, vi trodde at det var farligere enn det det var. Vi ønsket å verne dere. Vi gjorde så godt vi kunne. Vi gikk så langt som det vi mente var nødvendig i øyeblikket, og vi tok sannsynligvis også litt feil, men det var ikke ut med vrang vilje, så jeg tror at nesten alle nordmenn ville akseptere det. Men jeg tror at mange reagerer på at de opplever at det er at man fort legger seg bak unødvendige nedstengninger og kanskje litt unødvendige vaksinering av unødvendige grupper og sånne ting. Og så er det, jeg synes det er så urimelig at det er din karikatur som da løftes fram som «haha», ikke sant, ser du? Det er han fremstiller helsedirektøren som offeret, det er han som brennes, og det er liksom vi som brenner. Ja, altså, Gullvåg, stakkars, han skulle jo bare utøve regjeringens politikk fra minutt til minutt. Det er jo det som er hans jobb. Og sånn er det med alle direktører, politidirektører og forsvarssjefer, det er jo sånn det er nå. Du vil ikke ha egne stemmer, vet du, der. Det er nå bare sånn. Men dette med vaksinemotstand og sånn, det er jo også en underlig greie. Det kan være helt riktig at vaksinen ikke er bra, det er mulig, men det er også et uttrykk for noe mer. At det er en slags mistillit, generell mistillit, altså anledning til å prosessere forbannelsen inn i, mot myndighetene, som er litt rar, altså. Det er sånne kjeder, vet du. Og det ser jeg at hvis jeg vet at du er vaksinemotstander, så vet jeg sannsynligvis også hva du dypt nede mener om månelandingen. Jeg sier ikke at folk er liksom at konspiranoia og sånne ting, men det er en bredere strøm av skepsis mot etablerte narrativer enn tidligere, mener jeg også. Det har alltid vært der, men det virker som at den strømmen har blitt litt bredere, og at det er flere som vaker inn. Jeg tror det har en del å gjøre med sosiale medier og algoritmen, at liker du dette, kanskje du liker dette. Det er vel det som er at sosiale medier får fram kanskje det beste, men det får også fram det verste også. Jeg kan jo huske da Kennedy ble skutt. Det var jo til og med folk på Sunnmøre som visste hvem som hadde gjort det. Helt sikkert. Altså det var jo konspirasjonsteoriene var jo frodige. Men med sosiale medier så kan jo dette her mutere overalt. Og så det setter jo liksom fyr på noe som bor i mennesket, dette her da. Og ganske heftig for politikerne å oppdage at du kanskje ikke har kontrollen på stemningsbølgene. Og at det faktisk spiller en rolle i stemmegivning og så videre, som destabiliserer litt politikken, ikke sant? Og de skal prøve å følge opp dette. Men jeg kan forstå det i Amerika, fordi der har jo legemiddelindustrien blamert seg så veldig med opioidkrisen. Ja. Hvor altså millioner amerikanere har blitt, fått livet ødelagt på grunn av, medikamenter. Ja, inkludert familiemedlemmer og meg. Mye av slekta mi utvandrer, også til State of Washington. Ikke sant? At det er veldig mange familier som har blitt rammet av opioider. Og det er ydmykende, ikke sant? Narkomani er ikke noe som, man går og sier. Det er ikke en sykdom som man tenker at, ja, vi mistet noen til kreft, liksom. Og det er jo 100.000 som har dødd. Ja da, og det er klart at i neste runde, når det kommer en pandemi, og så det er samme myndighetene som tillot dette, så at nå må alle høre på oss, så vil jo legitimiteten være i svekka utgangspunktet, som kan være veldig farlig. Det kunne jo være en tøffere pandemi enn dette som kom. Slik som spanske syker som tok liv av de unge. Ja. For eksempel. Og det vil jo komme pandemier igjen, og det er jo utrolig viktig at vi har tillit til myndighetene. Men ja, akkurat når det gjelder covid-19, så er det liksom, hvor mye tillit kan man ha? Har du hørt hva som skjedde, egentlig? Aksel Fridstrøm her på Minerva skrev det. Det startet jo med at amerikanerne ser ut om de kan få fugleinfluensa til å hoppe over på dyr. Og det gjør de i Nederland, og de klarer å få det over på mink.
Og så vil nederlenderen publisere funnet, og så sier amerikanerne kling gærne hvis de publiserer den DNA-sekvensen. For det er jo ikke sånn, at, det er jo ikke sånn som i spionfilmen at du må bryte deg inn, Roa bryter seg inn og stjålet viruset. Liksom. Det er bare, her er genkoden. Gi deg 3 uker, så kan du lage dette viruset. Så amerikanerne, nei, det kan dere ikke gjøre. Men det er helt usikker på hva kineserne gjør. Og det de gjør med kineserne er jo ikke det at de gir kineserne penger. Kineserne har masse penger, det er ikke det som er problemet. Det de gir kineserne er labmus som er genetiske som mennesker, sånn at du kan teste menneskelige egenskaper på disse musene. Og med full influensa, det var veldig vrient. Men fra flaggemus, kanskje det kunne gå bedre. Og det er jo det mest sannsynlige, at når da et offer for covid-19 dør på dørstokken til den labben som har lagd dette, gain of function, ulovlig i USA, så er det sannsynligvis det som skjedde. Jeg forstår godt at myndigheten ikke er veldig keen på å fortelle, sorry, vi lekte trollmannens læregutt, vi brøt internasjonale konvensjoner mot biologisk krigføring, og vi var stokk dumme. De aller fleste forstår at dette bør du ikke gjøre, men vi gjorde det allikevel. Sorry, jeg forstår at jeg ikke har lyst til å innrømme det, men jeg tror at du har rett at det er sånn som tømmer også den utdannede delen av befolkningen for tillit. Jeg foretrekker jo alltid ærlighet, at selv når man har virkelig drit i på draget og har vært dumme, så er det bedre at myndighetene er ærlige, for de vet aldri når de trenger den tilliten igjen, da. Når de virkelig trenger at nå må du bare stole på meg her. For det så liksom som med Nord Stream, ikke sant? Sprengningen av Nord Stream, så ble vi fortalt at russerne gjorde det selv. Jeg traff ikke et menneske som trodde på det. NRK var helt tydelig på at det var russerne som sprengte Nord Stream. Jeg traff ikke et eneste menneske som svelget den. Det er ikke sikkert vi får svaret på det heller. Det kan bli med det som med palmedrap, ikke sant? Det vet vi ikke. Men for min del, når nedsteiningen foregikk her, så kunne jeg jo brukt min posisjon da til å betvile myndighetenes politikk. Det følte ikke at jeg hadde grunnlag for å gjøre. At det var, hvis, slik som det så ut da, så var det vanskelig med folk som daua på parkeringsplassen nede i Italia og der og sånn, så det var jo, det så jo veldig fryktelig ut. Og det var jo masse folk som døde i Sverige, spesielt de gamle, de strøk jo med, blant annet skuespilleren Sven Volter døde jo av dette her, ikke sant? Og jeg hadde jo en nær venn som fikk covid i tjeneste på, i helsevesenet, og holdt på å stryke meg i nabohuset. Ja. Altså, syk, så det holdt. Altså, jeg tenkte, jeg kan ikke leke alternativ doktor her, slik som det var den gangen. Så det var mitt valg da. Jeg lager mange karikaturer, men ikke som direkte stilte tvil om vaksineråd, for eksempel. Ja, så er det sånn, Norge, på tross av alt, liksom, hvis du skal se, hvis du skal måle ulike land, hvordan det kom opp imot det, så løser Norge det veldig bra. Det virker som at vi kom ganske greit ut av det. Tilliten i samfunnet forble intakt, folk ble kompensert. Kunne det vært enda bedre, sannsynligvis. Men bare sammenlignet med teoretiske tilfeller, hvis du sammenligner med alle andre land som håndterte det, så kan man gjøre Norge det ganske bra, egentlig. Ja, det gjorde vi, og så kan du skrive det bare riktig å stenge skoler og sånt, og det vil jo bli evaluert. Det er ikke ferdig. Jeg tror at dette vil bli forsket mye på. Ja, det tror jeg også. Og det siste ordet er ikke sagt, men vi må nå vel erkjenne at jeg tror at Bent Høie og Erna, at de gjorde det beste de kunne, ut fra det de trodde var rett, til å lose landet gjennom denne krisen. Og hvis det har gjort feil, så må det jo bare erkjenne det. At det var kanskje ikke så heldig å stenge skolene. Det vil jo kunne sammenlignes med Sverige, for eksempel, som hadde litt annen. Nå har det jo jevnet seg ut dette med Norge og Sverige. Og det var ikke så ille i Sverige som jeg trodde. Nei, ikke sant. Men det visste jo ingen heller. Men det er også ulike administrativ kultur. Før litt i Sverige så hadde de jo folkehelsesjefen han Tegnell. Og i Sverige så har du enkelte småkonger som Bjartmar Gjerde var en gang i tiden, ikke sant? Herre på sin egen teig.
politikerne kunne ikke gå opp imot han, for det var hans eget, det var hans teig. Men sånn er det ikke i Norge. Her er det utpekt av politikerne. Det er de folkevalgte som styrer byråkratiet. Det finnes ikke lenger noen Carl Evang som eier helsevesen, sånn som det var på da du vokste opp. Eller Torbjørn Mork. Ja, Sigajetten, ja. Men sånn, så du er jo også... Du er jo mest av alt liksom morsom, da. Og vi har en tegning her av menn med shorts i arbeidslivet. Jeg håper at det betyr at du og jeg har akkurat samme syn på shorts. Ja, altså, shorts er jo fritid. Kropp i arbeidslivet hører jo ikke hjemme. Det kjenner jo at det er alle mine, hvis vi består av forskjell, men vi har jo også litt konservativitet, og så jeg tenker det er jo en trussel mot også selve mannligheten. Det er noe med menn i shorts som er nesten ikke til å bære. Takk! Det er noe litt uanstendig. Jeg mener at en mann skal aldri bli sett i shorts med mindre han skal til å bade. Da kan du ha shorts. Ja. Jeg mener også at man nesten bør vurdere å spille fotball i langbukse, men jeg forstår at det er... Men jeg synes det er flott at... Har du noen gang fått en tegning i retur? I VG har sagt, det der går ikke. Det har fått. Men det har ikke noe med shorts å gjøre. Men det var en tegning jeg hadde gjort av Gerli Valla. Og da kom verst, og vi hadde jo et veldig godt forhold, vi to. Ja. Det var jo, jeg måtte bare aldri spøke med punkt 1, folkemusikken, altså den puristiske folkemusikken, eller skihopping. Aha. Ellers kunne vi leve alt. For han hadde snakket med Ola Bjåland under et skiren oppe i Telemark, og han var jo med til Sørpolen. Yeah. Og dette var jo Sondre Nordheim, og dette var hardcore. Så det kunne jeg ikke spøke, men ellers hadde vi jo helt fantastisk. Men han var jo min redaktør da. Yeah. Han var jo min første linjeredaktør, og da kom han inn til meg med et plaget uttrykk. Jeg tenkte at denne kan jeg ikke sette på trykk i verdens gang. Og så sa jeg, ja vel, ok, hva er galt da? Han forklart sånn. Og så sa jeg at, ok, det er din rett som redaktør, det kan du, men jeg kommer ikke til å lage en ny for at du skal bli blid, det kommer ikke på tal. Mm. Da må du bruke et bilde. Og da valgte jeg, gikk han ut igjen, og var alt greit. Det var et sånn historisk øyeblikk oss imellom, som gikk bra. Kan du beskrive tegningen? Tegningen var av Gerli Valla, som da LO skulle boykotte israelske varer. Ja. Ikke iranske varer, eller nordkoreanske varer, eller den type varer. Det var Israel. Så jeg lagde en tegning hvor hun gikk rundt og malte Davids stjerne på butikkvinduet. Det var kanskje godt den ikke kom på trykk, men det var jo... Sånn var det, og jeg synes han ble for sterkt, og det var det sikkert også. Så kanskje han gjorde meg tjeneste. Men, ja, men den er skarp, den der, altså. Den var skarp, men i alle fall så, vi overlevde situasjonen. Han som redaktør, jeg som tegner. Han var redelig, jeg var redelig, sånn var det. Øyeblikket var over. Mm. Det endte ikke med hverken uvennskap eller sviktende tillit. Og skulle jeg være tegner, så er jeg helt avhengig av redaktøren. Ja, klar. Og redaktøren må være den som bestemmer, og skal også være den som beskytter meg. Men må også være den som er ansvarlig for alt som kom på trykk. Så jeg kunne ikke underkjenne hans inngripen prinsipielt sett. Det var ikke mulig. Jeg kunne ha sluttet selvfølgelig, men det var det jo ingen grunn til. Så sånn var det. Sånn var den. Og ja, det har jo vært andre... Det var en som ikke kom på trykk med, det var Alf Nordhus, og så en av disse kriminelle i sånne tigerbukser som de, det var et eller annet, det var så lenge siden, men så har det skjedd, men VG har vært en fantastisk greie, altså, og latt meg få ha denne frie stillingen i alle år, og det har jo vært forsøkt fra forskjellige makthavere å påvirke mine redaktører. Ja, ja. Uten at jeg har ført fram, men som Versto sa til noen maktpersoner i Norge, skal selv sagt,
formidlet dette til tegneren, men jeg kan ikke love noen endring. Sånn var det. Sant? Og det er jo en betingelse for å være avistegner, at du har redaktøren i ryggen. Ja. Det er jo helt essens, det er jo kjernen det. Ja, for det er jo så, liksom dette rommet der du kan være litt barnslig, du kan være litt infam, du kan si ting som vi tenker, eller tegne ting vi tenker, men som ikke ville høres bra ut hvis du sier det. Det er jo en del av, ikke bare det bildet fra vår tid, men det er jo også en del av det kollektive underbevisste, om du vil, ikke sant? Nå er det et år til du er 70 år gammel. Til neste år, tenk det. Hadde du noen gang forestilt at du kom til å bli 70 år? Jo, det lå jo langt der fremme et sted. Men fra du er den første, den nye, the new kid in town, og begynner i veget, det nå har jo gått forferdelig fort. Det er jo en stor overraskelse hvor fort livet går. Du har jo alltid vært i den uka vi lever i, som er jo ikke alle som er 69 år gamle. Kommer du til å pensjonere deg, eller kommer du til å holde gående? Det vil nå måtte bli en eller annen form for rundingsbøye, da, i hvert fall formelt, det med sånne konserngreier og slike ting, og bestemmelser, pensjon og så videre. Så, men jeg kommer ikke til å slutte å tegne det, kan jeg nå aldri tenke meg. Det får nå bli opp til avisen da, om de vil forlenge et eller annet, eller, og så får vi se på det når den tid kommer. Men det er heller ingen problem å tenke seg å gå ut og begynne å male det som jeg alltid har hatt lyst til, landskap på Vestlandet, eller helt frie ting som jeg også har gjort, elsker å gjøre, ikke sant? Det er jo, eller lage grafikk, eller animasjon, eller hva som helst, eller skrive, eller whatever. Eller, du vet jo det, vet du, at det er også... Nei, det er ikke sant. Ikke helt sant. Men, ja, men du vet jo det, at det er jo også noen ting ved det, at når du kjører over langfjellene, og du kjenner at luftet er annerledes i vest, og når du kommer litt lengre ut mot, og du kan se Storhavet, du kan nok gjøre dummere ting om du vil male eller om du vil tegne. Det kan jeg, og jeg har jo et landsted på Sunnmøre der, og vil veldig gjerne bruke tida mi annerledes. Det skal jo være en lettelse. Selv om jeg har aldri kjedet meg på jobben, aldri hatt en dag uten en vittig replikk eller et eller annet artig. Gå på Stortinget og spise lunsj med politikere der og andre pressefolk og så videre. Det er jo gøy da. Mm. Og sånn, så, men det er klart at min generasjon er jo, mange av de store er jo ikke der lenger. Ja. Enten på grunn av pensjon eller fordi de har stråket med, rett og slett, ikke sant? Ikke lever lenger, mange. Sånn er det jo, det opplever jo alle. Men det har vært en stor glede å få kontakt med yngre mennesker. Og mange av de som i dag interagerer med er jo unge. Det er jo det som holder deg unge, vet du. Det er jo det at du kontinuerlig hele tiden er i kontakt med folk som er skrudd på og i samfunnet og i debatten. Ja, jeg får masse kjør på sånne woke-greier og, ikke sant, og politisk korrekthet og sånn som jeg må forholde meg til, eller i hvert fall forstå. Ja. I hvert fall hvis du skal stå i det mer gammeldags, så må du i hvert fall lære det og begrunne det, og skjønne hvordan du kan overleve med det gjennom kontakt med de unge som ser verden helt annerledes. Tror du at du klarer å pensjonere deg før du blir kanselert, eller tror du at du kommer til å bli kanselert? For det virker jo som at, sånn som kulturen har utviklet det, så snapper den etter heilene på deg allerede nå. Jeg bare sitter her og ser på en tegning av Erna og Sindre. Det er den siste tegningen vi har. Dette er jo fat-shaming. Ja, det var jo akkurat når dette skjedde. Men det satt jo der i Dagsrevyen, da Fridtjof Jacobsen og Snorre Valen som sånne undertakers skulle avsette Erna. Ja, ja. Hatt på seg svarte dresser med slips og greier, og så ut som det kom fra Jølstad begravsyster. Det var jo helt feil. Sånn. På Sunnmøre som jeg kom ifra, så er jo ikke problemet at Sindre har handlet aksjer, men at han har så dårlig avkastning på det. Så det er jo liksom at du med innsida at det var liksom bare 1G. Sant? Har han tjent penger, så har det stått seg bedre. Så det er klart det skjer med, men
Jeg måtte nå kommentere det der og da. Det var en stor sak. Men jeg trodde aldri at Erna kom til å gå opp under dette. Det trodde jeg ikke. Hun er ikke sånn. Og ettersom det var avgått, så kunne ikke Stortinget avsette henne. Nei. Det var bare Høyre som kunne avsette henne. Og det var jo ikke grunn til på det tidspunktet at Høyre skulle gå til et sånt steg i det hele tatt. Nei, det ville jo være selvskading av høyeste rang, for det er jo ikke så mange mennesker i Norge som kan være statsminister. Det er ikke en så lett jobb. Nei, det er en veldig tøff jobb. Og jeg har jo sett alle helt fra Nordli. Mm. Jeg kjente jo han også, litt i den forstand at jeg snakket med han. Ja. Han var jo sliten, men han var jo også morsom. Han sa jo da med en av sine utnevnelser at på denne posten må vi ha et menneske uten politisk fortid og fremtid. Så han var jo kynisk, sant? Og er jo feilaktig fremstilt i makten. Ja. Men jeg har jo opplevd alle, Willoch og Gro og Jagland, Bondevik, Erna, Stoltenberg. Og det har jo spesielle egenskaper, alle disse, til å stå i det. Sjøl Bondevik fikk jo dette sambruddet, men han kom seg jo gjennom det og ut igjen, og klarte det jo. Mm. Og han redda jo oss fra å gå inn i Irak-krigen, for eksempel. Ja. Det skal han ha. Og han hadde gode statsråder som fikk innført røykeloven, for eksempel. Tror jeg det var i hvert fall Høybråten som fikk det. Mm. Så jeg har ikke noe galt å si om noen av disse her. Det var selvfølgelig masse komikk med 36,9 og alt dette, men når jeg møter Jagland i dag, så kjenner jeg at jeg respekterer han. Han hadde også et prosjekt. Jeg har veldig stor respekt for Jagland. Jeg har, i like med deg, stor respekt for alle som vil tjene Norge. Det er ingen som gjør dette for pengene. Og så er det jo et eller annet som er dypt tragisk. For jeg har ikke møtt så mange som deg, men jeg har møtt Kåre og Gro og Stoltenberg og Jagland. Og så er det den... Det virker som at makten tar noen ting fra dem. Det er en dypere fortelling i den tolken med Frodo og ringen. Altså når ringen blir kastet, så på en eller annen måte så forsvinner noen ting av han selv. Og det ser jeg i de som har vært i det aller øverste embedet, at etterpå så blir det liksom nesten litt gjennomsiktige. Og det er, vi skal være klar over de offrene som gjøres av de menneskene som velger å ta de postene. Og det er jo det noen ting som... Jeg er ganske sikker på at det er det én person i Norge som kommer til å være glad. Det er sånn du pensjonerer deg. Så er det statsminister Jonas Gahr Støre. Ja, vi er jo forbundet sammen. Det er jo sånn skjebnefellesskap da. Ja. Men altså, Willoch sa det jo slik at det er bedre å ha vært statsminister enn å være statsminister. Ja. Han hadde jo veldig trøbbel med Arne Retterdal, for eksempel, som brukte å sitte, hvis han ikke var fornøyd, så gikk han og satt seg langt veggen på regjeringsmøten og sa høyt, det er fint å bo i Stavanger, det er fint å bo i Stavanger. Altså, hvis ikke jeg får det som jeg vil, så går det av. Så det er ganske tøft å lede et kollegium. Ja, så jeg forstår Retterdal veldig godt. Man måtte visst være litt tøff med han for å bli hørt, skjønner du? Ja da, og det var, den store saken mellom de to var jo hvorvidt staten skulle eie Statoil. Ja, ikke sant? Eller ikke. Det var jo en nesten eksistensiell strid mellom de to, og Retterdal var knallhard og sa at staten må eie Statoil, ja. Ellers så vil det bli solgt til utlandet i løpet av en dag. Ingen har kapital i Norge til å eie det som Statoil vil bli. Ja. Og det var jo helt rett. Og det er jo det som er forskjellen på hvorfor to land som hadde omtrent like mye olje og gass, Storbritannia og Norge, det ene landet blir veldig rikt på lang sikt, det andre landet branta hele greiene i løpet av en 15-årsperiode. Ja, det var helt genialt. Men Høyre ga seg på dette her. Og det var jo Stoltenberg en som delprivatiserte Statoil. Mm. Når den tid kom. Selvfølgelig. Så du kan si at Høyre i dag er jo et resultat av den striden mellom Retterdal og Willoch, slik som jeg ser det. Og hvor Willoch ga seg jo på dette. Han måtte jo det, og det var jo fornuftig også. Og det er jo sånn som av og til så er det stridigheter i politikken, og veldig ofte så er det sånn at det er karikaturtegneren, det er avistegneren som kan løfte fram for det brede publikummet personlighetene som kolliderer med hverandre. Roar Hagen, tusen takk for at du kom på Torjus time. Det har vært en ære å ha deg her. Ja, veldig hyggelig å være her. Takk for meg.